Ja, hei. Nå jeg altså på lite oppdrag. Jeg ute og skal prøve å få hilsene til bryllupet til Nelly Merit og Christian. Og nå jeg akkurat kommet inn til et nytt hus. Skal jeg se hvem som bor her? Skotten med flere. Ja, ja. Skal jeg ringe på da? Hello. Is it you? Yes. God jul. Ja, jeg er litt på et lite oppdrag. Jeg skal prøve å få sånn hilsen til bryllupet til Elimerete og Christian. Hilsen til? Elimerete og Christian. Elimerete? Ja. Ok, kom inn. Du, kom inn. Ja. Skal få sitte her i neste på gulvet her. Sitt, Har du fått besøk? Ja, en dude her. Og så venter jeg på nissen. Nissen, ja. Ja, for oss er så kaldt her da. Og så kan du skru ut, så venter jeg på nissen. Venter du på nissen? Forskeren nesten skulle ha vært her i går, for... Han er jo nok for sent. Vent, her er det, her er det, her er det. Her er det, her går jeg her! Er det julaften? Forskeren, du får se ut i den smelten. Feliz Navidad, god jul på Brasilia. Ja. Jeg var så gitt Chiquita, så hadde du lagt god jul, god jul. Ja, god jul. Ja, god jul. Du får komme nå. Er det glatt ut der oppe med skiskolen? Hva er det? Hva er det du sier? Nå er det for deg å komme nå på site. Det er iskaldt med regn, man. Fett kald. Sett deg i sofaen. Jeg setter i sofaen. Ja, det går på trynet, men... Du måtte komme da, Rissborg. God jul! Ja, kom du. Du får komme inn her. Ja, men jeg må ta deg med skolen når jeg er ute på juletur. Skulle ikke du ha kommet ned pipa? Nei, gud. Det er russisk. God jul! Det er det. Bralik. Brutovic Bralic. Ære, god jul. Men du, kjenner du... Det tenker jeg kaller julen ute på tur. Unnskyld, det er egentlig jeg for i dag. Jeg får få en hilsen til bryllupet til Merete og Anna Christian. Bryllup? Ja, bryllup. Min kjære skotte. Hva er det som skjer? Bryllup? Han skal gifte seg. Hvem? Elimerete og Christian. Elimerete og Christian? Ja, nå nesten er sønnen her, men... Har du en hilsen? Ja, skal vi se, altså... Hva skal du si? At du må være snill på Christian. Og hvis Christian ligger på sofaen og vil ha kaffe og kake... Grøt! Nei, kaffe og kake... Da må Elimerete snille og lage kaffe og kake til... Grøt! Christian, så får jeg kjekt. Jeg vil bare si... Husk å kjøpe julegave! Husk å ønske dere julegave for neste år! For nå når dere gifter dere, så er det bare én ting å si. Kjør med meg! Det var alt. Takk for meg. Ja, det er bra. Du, Nisse. Ja, hva er det? God jul! Du må på do. På do? Ja, du må på tisse. På tisse? Ja, jeg skal hjelpe deg på tisse. Grømmelig, det er julegave til meg, det er jo. Kom jo på do. Ok, god! Der er do. Nei, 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 nei! Ut, jeg går her. Nei. Ok. Du skal ut. Her, ja! Ring på. Ja, ring på! Hallo! Ja, ja. Er det skjer i kveld? Ja! Er det juleselskap? Ja! Ja. Kom inn! Ja, jeg kommer inn. Gå og sett deg! Ja, det er greit det. Det er mange andre gjester på besøk, da! Ja! Nei, men jeg gjenger å undersette meg.
Ja, ja, god plass i sofaen i dag. Ja, det er god plass her ja. I studio. Jeg tar litt sjokolade! Ja. Ja, jeg tenker sjokolade da. Ja, ja, krumt opp. Ja, krumt opp. Ja, krumt opp. Mm. Og disse er... Kumulokk. Hei, snurren! Kumulokk, England. Shetlands. Hva er det med? Shetland? Ja, bare vær. Fæ! Kan jeg ta karamell der? Ja, ja, ja. Ja, jeg tok av deg. Ja, ta av deg. Men du får ikke mer. Nei. For jeg må spare. Greit det. Til neste jul. Sånn. Og så kjenner jeg at jeg må på do. På do? Ja. Jeg må på do. Mm. Kan du sitte her? Ja. Ja, kan du spille musikk? Hvis jeg tar stille! Ja. Mm. Jeg er på do. Mm. Good morning to you. Hvem som ringer på nå? Jeg må vel gå ut der og huset er på do. Hvem som ringer på nå? Karin! God dagen! Er det her det skjer? Hører en julefrafest her? Det her skjer. Bare kom inn. Er det bare å komme inn? Bare kom inn. Men stomprøyken ute! Stomprøyken? Ja. Men pinene, hva er det du ber med? Kom inn for døra. Kom inn for døra. Skal ikke ha noen pils her inne? Pils. Ja, men det med røyke, hei? Ja. Hallo, ting, da er det den skal komme. Og sitte og vente på den i sofaen! Venter opp på meg? Ja. Ja, det bra. Da skipper den ferdig anerkjennelse. Jeg må da stumpe da, for jeg stumper ned og piner deg halve morro her i. Oi, sånn. Skulle ikke ha tatt fyr? Ja, da. God jul, da! Ja! Ok, skal du bli min eller? Ja, fin er det! Løper! Er det! Slepp deg du! Må ikke slippe tulten, så jeg sier, vet du! Nei, men bare kom og slå deg i soppen! Ja. Ja. Pinet av røykene, det pinet. Det stikker han ned i skoene, så ingen sier det. Der, slikker han der. Må jeg tarte av meg i skoene? Nei! Da piner jeg. Du piner jeg, her er en sånn chipsdekk her! Saker! Riktig skrøp på linebåten, vet du. Skikkelig sake. Her da, så det er du heller til, altså. Er du ro etter dette her? Har du tjent så mye i år? Skal du ha noe karamell, eh? Gi deg en karamell. Ja, gi deg en karamell. Ja. Bare forsyn deg. Ja! Nå er jeg forsiktig nå, da. Ja, du kan vel ta. Og krimtoppe. Dette er ikke noe. Dette. Det er slags. Du må spille skotten. Hvor er skotten? Ja, ja, ja. Han er på do. Han er på do. Tror jeg kan ta en kremtopp for deg. Han tar den, nei. Her, får den her. Ja, vi er bare kjent folk. Det er rett der på kjøen. Ja, hva du sier da? Er du høyre på kjøen her før? Ja, jeg tror det ble bare 112 langt opp på hoven. Ja, det var noe ting. Men dere, hallo, jeg må avbryte dere. Nei, det er ikke noe. Ja. Skal jeg gjerne ha hatt en helsing til brudparet, Elmerete og Kristian. Kan dere komme med en helsing hva? Kjapt! En kjapp helsing, du! Fortell meg en ting. Jeg vet hvor det er Elin Tausa, hun er oppe av byggefeltet, det er leite vakta. Egentlig skulle jeg ikke mykle lia, men det er en helt annen historie som diskuterte på femte. Men spørsmålet, hvordan er fra han der Kristian? Nei, han kjører fra Lyngdal, han er ikke fisker da. Fra Lyngdal? Ja. Det er noe nærmeste innlandet, det vet du. Innlandet? Det er pinere. Det er så langt ned på tuppa, det er ikke noen fisk da! Nei, jeg tror lite med det. Det er ikke en fisk da. Nei, da vet du, da tviler jeg pinere på om jeg har lyst til å gjøre en helsing. Ja, jeg får noe bare, Elin. Gratulerer med bryllupsdagen. Og når det gjelder deg en halvøting, så er det en ting å si. Ha deg på hav og fisk! Hallo! Skal jeg kolla deg pinen, skal jeg gratulere etterpå. Ja, jeg skal gi en halvt kjapp helsing til Elmerete! Og da Kristian, som er fra Lyngdal da. Det er jo ikke verdens navle, men... Nei, bina det. Nei. Men skal jeg hilsen, jeg håper det blir lykkelig resten av livet og alle sine dager! Og så vil det nok gå bra til slutt, og vil få unger og sånn da, og det blir bra. Takk. Nei, ringer deg! Ringer deg på! Ringer deg på! Ringer deg på! Ringer deg på, ja. Nei, dette her gulvet er finere jeg kan øvne med. Du, dette er bra gulv. Ja, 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 ja. Hvor er det da? Nei, hva er det
det här för något då? Han har en bridgeklubb. Bridgeklubb? Ja. Nej, pina! Det står ju en bridgeklubb, står det. Ja. Så hängt av en pina skottnät där. Ja. Ja, det går ju ibland. Det går ju. Det är ju en bridgeklubb med. Jag heter Per-Arne. Per-Arne? Ja. Ja. Jag går rätt in i höllöpningsstocken nu då. Håll. Ja, det får nog komma. Det hade varit någon pina svin på håren, men det blir ju en luta dig. Jag sätter skålar. Nej, må du komma ut då, har du gästat där? Ja, du får komma innan. Ja. Du får nog stiga och hälsa på att hamna, vet du, sitta mot det som fan här. Jag kommer ju från Mensa. Mensa? Ja. Det är inte det här kvinnfolk här, va? Det här har ju kvinnintelligent i hjörnet. Ja, men god jul. God jul. Nej, god jul. Vad säger du till kärnden nu? Åh, vad är sånt på du? Egentligen. Vad blå? Nej. Ja, ligger nog inte. Ah. Finare. Det är sån vrängig på döna. Han har aldrig fredelse vid juledagarna, vet du. Ja, pina kan ha en dörr, alltså. På dörren som sagt. Nej, god kväll och god jul. Jag tar upp en väldigt viktig ting. Ja, ta det upp. Ja, det kan ha gått än det, men det är nog jul i alla fall. Ta det upp. Jag kan resa för dig och riksa brunet på den tiden. Det är kyrkeblad. Kyrkeblad? Det är kyrkeblad. Ja, pina dig. Ja. Äter du något som fiskar i tiden? Det är kyrkeblad. Kyrkeblad för risk, ja. Vad är det för något? Det är väldigt... Det är något botar i ni. Ta det upp. Är det något båtar i ni? Ta det upp. Ja, jag ska ta det upp med socknar av dig. Jag ska ha en kaffe. Ja. Ja, okej. Okay. Ja, du får stiga på då. Ja. Ja, du får stiga på. Ja. Ja, jag kan ha en dörr efter det, vet du. Sätt in. Riksing på dörren, vet du. Ja, du får stiga på då, vet du. Ja. Ja, ja. Ja, vad fint. Kyrkeblad alltså! Är det något salgstal? Säljer det något många ton med blad? Är det något halvlötningar? Ja, när jag ser någon med oss en sån kameramann här och så driver och säljer lite hälsingar att det är en sån brudepar som ska gifta sig nu i Romjula. Ja. Är det hälsing att komma? Ja, ja. Elin och Christian! Christian, det är fina. Ja. Det kunde jag göra, men gör det. Nej. Men det gör jag lika väl. Elin, på en sida menar jag nu, på en annan sida menar du nog kanske. Det kunde bli intressant. Men har jag haft dig som är min? Ja, ja. Är det? Jag var på då, ska du vara med? Ja, det kunde jag göra, men gör det. Nej. Ska du vara med och shoppa på den? Ja. Ja. Kom med annars, så häng oss ut. Ja, det är det. Ja. Ja, god dag. Det var en hygglig besök. Är det kan hilsen till bröllopet eller med detta? Gratulere mig Lykke til videre. Ha en fin dag. Yes. Yeah.
Kjære Elin og Kristian, gratulerer med dagen som eget. Håper du liker underholdningen vår, hos like dere og hepp bra. Så likte vi der i livet og... Ja, have a nice day. Det er ikke alle forunt en sånn dag. Her er oppvart av dere, alle jentene siden dere var 12-13 år. Jeg sitter alene med gitaren. Og Narune. Og... Men det betyr ikke at jeg ikke er glad i dere. Og det er vårt alle jentene. Kristian, du er sikkert helt grei. Gratulerer med dagen. Veldig hyggelig at du skal gifte deg med dette. Det var synd ikke var meg, altså synd for deg. Veldig hyggelig for deg, Kristian. Kristian er en veldig knakende, kjekke, fin, alt mitt. Veldig fin gutt, alt det der. Og du er bare koselig! Ja! Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question. Ringer på døra så sent på kvelden. Det kan være da. Ja, god dag. Nå ringer jeg på døra, så du satt på kvelden. Nå ringer jeg alle dager. Nå ringer jeg på døra, så du satt på kvelden! Ok, du hører meg skikkelig, men jeg hører skikkelig. Nei. Ja, jeg vil være avslutning. Ja, jeg vil ha jo et helsikt etter brudeparet. Ja. Ja, jeg vil ha helsikt. Du skal få en japansk fra deg, men jeg sitter med deg. Tourette-syndrom? Ja, det er chopp. Ja, ok. Selv... Kjørtjeblad, er du interessert? Du må snakke svimmelt igjen. Du er skottene ferdig på do.